Takk, president. Så fort kan det gå at vi faktisk i denne salen begynner å snakke om rettsstatsprinsipper. 206 år snart siden vi fikk vår grunnlov, og rettsstatsprinsipper som er nedfelt i arbeidsfordelingen mellom Stortinget, oss folkevalgte, gilde kvinner og menn, valgt av folket til å gi nye lover, til å endre lover, og en regjering som skal utføre, og en domstol som skal være dømmende og uavhengig. Behovet og presset på å utvide en regjerings fullmakter kommer i pressede situasjoner. Kommer i politisk meget krevende og vanskelige situasjoner, hvor verdier og nettopp rettsorden prøves. Og tidsaspektet kan brukes som et argument, og kan være også helt relevant. I 1945, krigen har sine egne regler, men 1945 etter krigen, så hadde vi altså rettsoppgjøret, hvor nettopp fullmaktene ble endret og var endret. 9/11, vi hadde politiske ledere i 2001, 9/11, som prøvde å endre fullmaktene, og som ikke fikk tilslutning til det, ble avvist. Vi ser, president, land i Europa hvor skillet mellom storting, regjering og domstoler forkludres, og domstolene ikke lenger er uavhengige, men forsøker styrt av et annet type flertall. Ikke av folket, de folkevalgte nødvendigvis, men av de som sitter i regjering. President, hva er så begrunnelsen for en fullmaktslov? Motivet som regjeringen har hatt for å legge fram en fullmaktslov i dag, er ikke å svekke demokratiet. Det er å utøve et nasjonalt lederskap hvor man faktisk ber om å få lov til å handle raskt for å tjene folket, og næringslivet, og bedriftene, og arbeidsplassene. Men det er, president, også et nasjonalt lederskap, fordi det er vi som er valgt av folket, og det er her makten ligger, at vi utøver det som er vår konstitusjonelle oppgave knyttet til rettsstatsprinsippene. Og jeg er, president, svært tilfreds med, også fordi jeg har det ansvaret og oppgaven jeg har i Europarådet med 47 land som ikke alltid har det like greit med disse rettsstatsprinsippene, at vi har rammet inn disse, både når det gjelder tidsaspektet, med mindretallsrettighetene og med de spesielle lovområdene som kan endres, og at disse da selvfølgelig kan, at regjeringen kan komme tilbake til Stortinget og be om fornyelse av disse. Men det er her vi folkevalgte som har det ansvaret og den makten, og har tatt den og vist den i dag i henhold til det som var vår konstitusjonelle rett og utforming i 1814. Takk.